Jeg måtte jo hilse på Gjert da jeg kom her. Vi jo fra samme plass, han og jeg. Det første han spurte om når jeg sa at jeg hadde vært lærer i Båtsfjord, så sa han, har du hatt meg på skolen? Ja. Nei, se, det har jeg ikke, så jeg har ikke noe sånn røverhistorie om det. Nei, det var godt, sa han. Det første vi har en liten film, ikke det? Alla vällyckade innovationer tar utgångspunkt i ett reellt, konkret behov. Därför är det viktigt att vi klarar att finna ut vilka behov som faktiskt finns där ute. Och kan faktiskt identifiera områden som är svårt viktiga att ta tag i och innovera. Folk har bodde här i Träna i 9000 år och klarat att överleva och utvecklas med tiden och dess utfordringar. Och det är precis vad vi behöver nu också. Vi måste hela tiden tänka nytt för att utvecklas. Det var inte så kul att vara från Träna då. Men efter att vi fick festivalen så har vi noe å snakke om, og noe å være kjent for. Det da var litt. Det hele samfunnet, så festivalen var jo, det kom jo på et ideelt tidspunkt, kan du si, for at den fikk jo opp aktiviteten igjen. Det er mange som har mange jern i ilden, det er det. Jeg har selv bodd på Træna i 20 år i år. Synes at Træna er en fantastisk øy. Det er et folkeslag som tar imot nye folk med åpne armer. Du blir inkludert veldig fort, og det er veldig trygt å ha unger som vokser opp på Træna. Ofte så trenger folk litt hjelp med å finne ut hva det er man faktisk vil gjøre, eller finne ut måten å ta det der steget som man behøver ta for å forverkelige noe man kanskje har gått og tenkt på. Da blir det på et sett viktig å rame inn de mulighetene som finnes, og gjøre det enkelt for folk å gjennomføre det de drømmer om og vil gjennomføre her. Jeg jobber som med et hotell der ute, og kommer det på plass, så kommer hele samfunnet til å vokse på det. Og jeg får håpe det kommer opp fort, for turisterne står i kø for å komme hit, men de har ingen plass å bo. Fingertarn her oppe på Træna og Silvær er utrolig flott. Den har fantastisk kvalitet. Et av våre mål er å få folk til å bruke tang og tare på samme måte som man bruker løk. Jeg tror alle vet at vi er her og hva vi driver med. Folk er nysgjerrige, folk ønsker å hjelpe til, og kommunen har vært veldig støttende. Jeg bruker å si at Træna er jo vår verdensnavle. Vi kan ikke tenke oss til å bo noen annen plass. Ja, det var innledningen. Træna, vi er en liten øykommune langt til havs. Flott bilde på vinteren her. Ja? Nydelig. Vi ligger på Polarsirkelen, den går tvers gjennom kommunen. Underkant av 500 innbyggere. Vi har nesten en øy per innbygger. Målet er at vi skal bli to per øy. Vi ligger 33 nautiske mil ut til havs, og det som forteller oss det, det er faktisk festivalen. De har kjørt det frem som en sånn sak. De kaller oss også for havfolket. Jeg ser så dårlig, jeg klarer ikke å se det, så jeg må se der i stedet for. I 2011 så var det ilandført 84 000 tonn fisk på Træna. Hvis du deler det på antall vogntog, så er det så 36 vogntog på en tredjedel av året som går ut fra Træna. Nå går ingenting av det på vogntog, men det går ut på store frysebåter. Dette er en fiskekrok som ble funnet på Sanna i den åpningen som vi ser her, som er kirkehelleren. Den fiskekroken den har vi da også i kommunevåpnet vårt i dag. Og dette viser innovasjon på sitt beste. Den er lagd, den kroken der, for nærmere 10 000 år siden. Og slik lager musta kveitkrokene i dag. På akkurat samme måten, den er haka opp, slik at kroken skal henge i likevekt. Trenværingene var forut for sin tid. Hva er det da som gjør at vi som en av de minste kommunene i Norge skal klare å få til å få innovasjonsprisen? Det hele startet faktisk med en krise.
Men før det, 2011, da fortalte Telemarksforskning at Træna var en av suksesskommunene på kysten. Vi hadde arbeid nok til alle, men vi var veldig ensidige i arbeidslivet vårt. Vi hadde to fiskebedrifter, men det var samme eier på begge to. Det pelagiske anlegget som vi ser i forkant her, og så har vi da det kvitfiskanlegget som ligger oppi her. Pelagisk fisk, det er fisk som lever i alle vannlag, sånn som sild for eksempel. Sild og makrell. Det leveres i store mengder på det nærmeste anlegget. Så trua eierne i 2014 med at de ville legge ned det pelagiske anlegget. Da ville 70-80 arbeidsplasser gå tapt. Det kunne ikke vi tillate, så vi slo litt på stortromma og fikk store oppslag også i landsdekkende media. Og fylket gikk inn da med 6 millioner over 3 år. Det har de nå økt til nye 6 millioner over 3 år. Og det er vi veldig glad for. Og det vi gjorde var at vi ansatte da en person som heter Moa Bjørnsson, og det første hun så, det var redd Træna, det kunne ikke vi ha noe som hette, sa hun. Så derfor så tenkte hun, sa hun, tenk Træna. Hun kom utenifra, hun kom ifra Åmål, og ikke tenk tanken nå. Men hun var utviklingssjef i Malmø, og så reiste hun fra Malmø til Træna. Jeg vet ingen likhetstegn mellom Malmø og Træna, bortsett fra Moa da. Men hun dro i gang et utviklingsprosjekt som ikke bare tok for seg arbeidsplasser, men som tok hele samfunnsutviklingen. Og det tror jeg var helt korrekt. La dere merke det på filmen, så sto, var den som sto halt over en sånn, hengt over en sånn disk, så sto det bak Aloha. Aloha Café. Og Aloha har sin bakgrunn. Gå inn og les på Tenk Træna, så skal dere se det. Det er utrolig spennende det som står om akkurat det. Men hun dro i hvert fall i gang et kjempeprosjekt. Her er vi på Sanna, utenfor kirkekjelleren. 1940, i 39, så var Guttorm Gjessing og Grov ut inn i kirkekjelleren. Og da fant de blant annet denne fiskekroken. Den samme kirkekjelleren, den ser slik ut under festivalen i dag. Det brukes til konsertlokale. Det er en fantastisk katedral. Kjempe konsertlokale. Jeg har aldri vært på en konsert der borte, men jeg ligger ut på havet her, ut på havna med en båt og hørt på. Det var ikke noe kalt som en slags båt, det var Sørlandet for så vidt, men det var noe annet. Eller Christian Radek var det kanskje. Vi kan ikke vite hva som er neste innovasjonstrekk, men vi må være beredt på å legge til rette for at det skal kunne skje. Det er det som er klu hos oss. Ingenting er for stort, ingenting er for lite. Vi må prøve ut alt, og vi bruker veldig mye folkesamlinger, folkemøter, når vi kjører disse her, før vi starter et prosjekt. Så velkommen til Træna. Vi har øvd på å si ja til alt. Litt av det som Moa har dratt i gang. Hvem i all verden som kunne tro at tang skulle bli menneskeføde. Men det skjer på Træna. Det gamle rådhuset som vi ser med nye overnattingsplasser, det er plutselig blitt et overnattingssted. Et veldig flott overnattingssted til og med. Kaffebrenneri på Træna, det er jo rett og slett motstridende, altså naturstridig. Og når han som driver med det her kommer fra Ukraina, så er det i hvert fall galskap. Det store nå, det er det nederst her. Gaia Selmen som ønsker et landbasert lakseoppdrett på Træna. Utrolig spennende. Vi har folk fra hele Norge, hele verden som har vært der. Ikke minst på det som heter Artist in Residence. Jeg tror det er over 300 søkere som har vært på de 3-4 årene som vi har drevet med det her. Og det er fra Tokyo i øst til California i vest som har søkt. Si litt om den Åsram og Urban Lighting. Moa var på et møte her i Oslo og fortalte om prosjektet, og da var det en som kom opp til henne etterpå som jobbet i Åsram, og som sa at de hadde veldig lyst til å starte et sånt her prosjekt, om Træna kunne tenke seg det. Moa ringte meg
og sa at hun hadde fått tilbud om det her, hva jeg mente om det, om hun trengte et politisk vedtak. Nei, det gjør vi selvfølgelig ikke, så jeg kjører i gang. Jeg vet ikke om vi kanskje litt sånn diktatorisk når man kommer fra Båtsfjord, jeg vet ikke. Det var ikke jeg som sa det, det var han Gjert Ingebrigtsen. Så i alle fall, fiske, det her det spesielt. Prøv å få fiskere til å gå sammen og lage hvor alle fiskere er med og betaler litt inn, slik at nye fiskere skal kunne låne av, av et fond. Det har vi gjort på Træna. Det har vi fått til der. Og det er altså ingen ting som er for stort og ingenting som er for lite. Heller ikke stedet som man skal drive med utvikling på. Takk for meg.